Hei, i dag skal vi snakke om Lars Monsen og Villmarksboka, som er da en veldig bra bok. En lydbok som du finner på Lydbok Online, som er en nettside med gratis lydbøker, så du kan sjekke det ut. Så, Lars Monsen, han er en veldig morsom kis. Han er ekstrem, han liker å gå i naturen og utfordre seg selv og gjøre spennende ting. Så han er veldig populær i Norge. Så vi skal da se på noen ord som er veldig relevant, er å jage, bjørn, modig, så god som ny, elg, å treffe, sulten og brenne for. Så vi skal se på disse ordene, er veldig relevant med naturen og villmarka og ting som skjer ute i skogen. Så vi begynner med å jage. Så kan vi si at Lars Monsen, han jager etter rype i skogen. Lars Monsen jager etter rype. Rype er en fugl som er veldig vakker, fin, men det er vanlig at nordmenn liker å jage på dem for å spise dem, eller for å bare ha det morsomt og gjøre noe spennende. Så det er jo veldig typisk at man gjør det. Men Lars Monsen jager ikke etter bjørn. Bjørn. Så han, når han ser en bjørn, så er det veldig farlig. Man må være forsiktig og ikke ha problemer med en bjørn, fordi en bjørn er et dyr som liker å bare angripe hvis den er redd, dessverre. Ja, vi har ikke mange bjørner i Norge. Det er bjørner, men det er ikke... Hvis du går da til Norge, kan du ikke bare si, jeg vil finne en bjørn, eller noe sånt. Det er ikke vanlig å se en bjørn. Jeg personlig har aldri sett en bjørn, annet enn i dyrepark, eller noe sånt. Så. Modig. Så du kan si at Lars Monsen er modig, fordi han gikk Kanada på tvers. Kanada, han gikk faktisk over hele Kanada på tvers, alene, med hunder, og han... Det er en video som er veldig bra om han, der han får veldig, veldig kult. Hvis du liker villmark og gå i naturen og sånn, så er det veldig nyttig å gjøre det. Så jeg anbefaler å gjøre det. Så han er modig som gjør sånne ting. Så kan vi si så god som ny. Så det er veldig vanlig hvis du er for eksempel en forelder, så sier du, hvis du er pappa, så sier du, sønn, du kan bruke denne kniven, den er god som ny. Som betyr at den er veldig bra. Den er gammel, men den er god som ny. Veldig bra kniv å bruke. Så kan du si. Og så en elg. Så du kan si at når Lars Monsen går i naturen og skal ha mat, så kan det hende at han jager etter elg. Og skyter elg. Og da kan vi på en måte si at man treffer en elg med ei hagle. Ei hagle er et gevær. Eller et gevær. Ei hagle. Så han bruker ei hagle for å treffe elgen. Så kan man si, i går traff Lars Monsen en elg med hagla si. Ja, det kan vi se. Det er veldig vanlig at vi har, innen Tromsø faktisk, så skjer det at vi har elger som svømmer til øya Tromsø. Og Tromsø sentrum, og begynner å ødelegge biler. De sparker biler, ødelegger. Så det er et stort problem. Og da må vi skyte elgen, og treffe elgen, drepe dem, dessverre. Sånn er det. Sulten. Så jeg kan si at Lars Monsen var sulten. Så derfor spiste han en fisk med hendene. Spiste en fisk. Det er litt ekstremt. Jeg tror ikke han gjør det, men hvis man er veldig sulten, kan man gjøre det, så klart. Man vet ikke. Det kan jo skje. Og brenne for. Som du vet, så er jo Lars Monsen, han brenner for å gå i naturen, og utforske ting, og gjøre kule ting, og bare være ekstrem. Det brenner han for, å gå i skogen. Det er noe han brenner for. Jeg elsker han det, han digger det. Han er veldig interessert. Det han brenner for. Ja, det var det ordene i dag. Så det var det. Og jeg ville bare nevne at Lydbok Online er en veldig bra nettside.
De har i kommende uke har de nye lydbøker som dere kan se på. Alt er gratis. Sjekk det ut. Jeg personlig leste den hva heter den? Villmarksboka av Lars Monsen. Det er en veldig bra bok. Jeg vil anbefale å lese den, og andre bøker så klart som er veldig bra å bare kunne norsk og lytte til norsk for å bare memorisere ting. Så ja, gjør det. Eller hør på meg og min YouTube-kanal, det er jo fint. Så takk for at du ser på, og bare husk å abonner, og så ses vi senere i neste video. Vi snakkes. Ha det.